Så vi har funnet og skissert styrkefunksjonen for testen, det gjorde vi i forrige video, og den ble skjene noe sånn som det her ut. Jeg er egentlig ganske fornøyd med det, med tanke på at jeg egentlig suger ganske hardt på det å tegne graf. Den ble forholdsvis fin. Så vi skal nå finne den myeverdien der testen har styrke 0,90. Så det vil si at vi er ut etter en tettaverdi, som gjør at beta av den tettaverdien er lik 0,90. Så det blir jo da det samme som at sannsynligheten for at testobservatoren blir større enn eller lik. Da har vi jo den kritiske verdien, som er 3,093, som vi fant i forrige video. Minus den beta, som er variabelen vi driver med her. Delt på 0,4 over rota av 50. Og det her er alle verdier som vi drev på med i forrige video. Så vi er ute etter at det her skal bli lik 0,90. Så det vil si at vi tar ut det uttrykket her som har med teta å gjøre, som da er 3,093 minus teta over 0,4 delt på rota av 50. Og det skal da bli lik en verdi tilsvarende u av 0,10. Det kommer da av at 10% blir jo da det signifikansnivået vi får for den testen her. Så u for 0,10, den finner vi jo i kvantiltabellen for normalfordelinga. Så 0,10, det gir oss da 1,282. Så den er lik 1,282. Så hvis vi løser for teta da, så får vi teta, det her er gjort på forhånd, det her er jo helt vanlig ligningsløsning. Den blir 3,165. Og det kan vi også se litt på den grafen vi fant i forrige video. Hvis vi da har teta lik 3,165, det blir jo da litt sånn borti her en plass. Så hvis vi da går opp, så skal vi da finne en høyde på sånn ca. 0,9. Da her blir det altså ca. 0,9. Så har vi det punktet her, der styrken, det er da den myverdien. Det her er jo my som er akkurat det samme som teta, for teta er jo variabelen vi bruker for forventningsverdien her. Og det her er da betafunksjon, altså styrkefunksjon, for den teta-verdien. Men så står det jo å forklare med egne ord hva det betyr at testen har styrke 0,90 for den verdien av my. Og det betyr at det her er den verdien som for den testen her, så er vi ute etter en test med et gjennomsnitt av 50 tabletter. Men hvis gjennomsnittet av alle tablettene, altså hvis gjennomsnittet, det egentlige, den virkelige gjennomsnittet, er den verdien der, og det vet vi ikke. Men hvis den er den verdien her, så betyr det at vi har en 90% sjanse for å få et gjennomsnitt på testen vår som er så stort at vi forkaster nullhypoteser og påstår H1 i stedet. Så bare for å repetere. Den verdien her, at den har 0,90 som styrke, det betyr at hvis det egentlige gjennomsnittet av tablettene har den verdien her, så vil det si at vi har en 90% sjanse for å få et resultat fra den testen vi gjorde i A-oppgaven. Det vil være en 90% sjanse for at det resultatet er så stort at vi påstår H1 og forkaster H0. Så det er i all hovedsak det styrkefunksjonen forteller oss.